prøve en jævla crap på telefonen. Jeg får ikke lov til å filme mer enn 3 sekunder på den, ikke noe memory card. Men ja, til mamma, den kontoinformasjonen du har fått, hvis ikke du har sendt det enda, så ikke gjør det. For hans fru har kjørt av gårde, han stoler ikke helt på henne. Så du får en videofil fra kortet hans i morgen av meg. Og så følger du penger over på det. Ok? Gi meg svar på det så fort du har fått høre dette. Hvis ikke du har sendt det enda, så ikke gjør det.